President. Dette en svært viktig sak for dem det angår. Adoptivsøkere, biologiske foreldre og selvfølgelig først og fremst de barna som i den situasjonen at adopsjon et tema. Saksordfører har på en grei og oversiktlig måte redegjort for mange av de problemstillingene som har vært tema i komiteen, og Høyre støtter i all hovedsak regjeringens utgangspunkt i denne saken. Det å skulle finne frem løsninger til barnets beste, det handler i veldig stor grad om også å ha fleksibilitet til å kunne gjøre det. Å lage generelle regler for spesielle tilfeller krevende, og i denne sammenheng kanskje særlig krevende. Hvert barn har sin historie, hver familie har sin historie og sin spesielle sammenheng. Da det klart at det må være rom for å søke og finne frem til spesielle, skal vi kalle det konstruksjoner, rundt enkelte barn som i størst mulig grad ivaretar barnets interesser. Og jeg opplever regjeringens forslag som et forslag som nettopp går i den retning. Man myker opp adopsjonsordningen for nettopp å kunne gi et mer fleksibelt utgangspunkt for å finne, frem til en god skreddersøm i det enkelte tilfellet, og det ser vi på som positivt. Spørsmålet om rett til kjennskap til biologiske foreldre, biologisk opphav, et tilbakevendende tema når det gjelder familiespørsmål og spørsmål knyttet til barn. Høyre har som sitt utgangspunkt at det et viktig poeng. Det å ha mulighet til å få kjennskap til sine foreldre et prinsipp vi følger i andre sammenhenger i familiepolitikken. Og når det da kommer til dette konkrete spørsmålet, så mener vi at det perspektivet styrkes gjennom det forslaget som nå fremlagt. Riktignok mener vi at i behovet for skreddersøm så det et ganske godt poeng at også den kretsen som man kan tenkes å kunne ha kontakt med, bør kunne være noe bredere enn bare de biologiske foreldrene. Og vi legger oss derfor på de forslagene som støtter dette. Når det kommer til innstillingen, så har det nok skjedd en inkurie i den forstand at Høyre har blitt med litt lengre enn det vi hadde, enn det grunnlag for. Det altså da slik at Høyre skal støtte forslag 2, romertall 1, men vi skal ikke støtte forslag 2, romertall 2, slik det fremgår av innstillingen. Vi kommer også til å støtte forslag 3 fra Kristelig Folkeparti. Av ryddighet i forhold til voteringen så velger jeg derfor ikke å ta opp forslaget. Det forutsetter jeg at Kristelig Folkeparti gjør, men jeg signaliserer som stemmeforklaring at vi altså stemmer for romertall 1.